Escreveu errado. A menos B. Parênteses opetil 2 é A opetil 2 menos 2AB plus B opetil 2. Ok? Então, vi A. Era 2x, som é A. Sen vi har 5i, som er B. Opetil 2. Så har vi 2x, legger vi i parentes der, opptil 2, minus 2, multiplisere med 2x er A, multiplisere med 5i, som er vårt B. Og der er med 5i, og sen parentes opptil 2. Så er det 4x opptil 2, minus 20xy, og der er med 25i opptil 2. B, så har vi 0,5x som er A, minus 10 som er B. Så har vi 0,5x i kvadrat. Så tar jeg med 2, og der er med 0,5x. Nei, ikke der er multiplicerer med 0,5x, multiplicerer med 10, og sen er der med 10 oppi til 2. Forenkler vi, det er 0,25. X opptil 2, og sen halva 1, halva 2 er 1, så har vi 10, x, og dermed 100. C. Så har vi 5x som er A, 0,2 som er B. Så har vi 5x. Opptil 2, minus 2, multiplisere med A som er 5x, B som er 0,2. Og der er med 0,2 i kvadrat. Så har vi 25x opptil 2, og sen har vi en femtedel av 10, det er 2x. Den her er 10, multiplisere med 0,2, så det blir 2 bara. Och därmed 0,04.